Am I? Hang pull. Never love. Oh yeah. What? Hey? What? I'm a girl to hop. Jeg er oppe. Nei! Ok, jeg bare... Det går bra, det går bra. Bare gå. Teamwork. Ok, sånn. Vent, vent, må se her. Det er ikke noe. Vi skal opp der borte. Vi tok han. Nei. Han var to ganger. Åja, det var stort sopp. Åh, godt han! Jeg vil også ha stort sopp. Jeg har den, jeg har den. Drep han, drep han. Ok. Det er noe bort her. Det er noe der, ja. Sikkert. Åh, shit! Åh, shit! Åh, nei! Mari! Get the fuck! Du sitter og gråter! Oh, no! Ok, vi tar ferdig her. Der er det stempel! Ta og stempelet! Vi går ihop! What? Det er jo dårlig også, tror jeg. Jeg hater de der, og nå er jeg nesten... Fuck! Åh, shit. Åh, shit. Kom igjen, sånn, sånn, sånn! En til! Kom igjen, en til! Åh, den... Nei! Åh! Nei, kjente du meg? Skal vi dø, eller? Hva? Hæ? Jeg trodde alle måtte stå på den, hva? Hva var det? Åh, bare tatt ut! Ja, vi starter her igjen, altså. Ok. Nå kan vi farvere. Jeg har ikke tråkk på den. Jeg fikk en historie! Kom an! Ikke tråkk på meg! Ok, en... Ok, jeg skal gå bort. Jeg tar det! Hoppa! Ok, ok, ok. Ok, ok. Ta den! Oi, da! Åh, det er mer! Jeg var ikke forberedt på mer! Jeg trodde det var så lett. Ja! Ja, det var lett da. Du bare ga opp livet, du bare sånn... Hvor er jeg etter det? Jim! Kom, kom, kom! Ta det... Nei, du kommer. Var det noe på siden her? Jeg håper ikke. Nei, den er oppe der. Den er oppe, er det noe, tror jeg? Ja, det var en sopp. Høy! Lev! Jeg skal opp og røre. Åja, vi må ha det nå, ja. Vi må ha det nå! Jeg er for liten!
Å oh, nei, jeg hoppet ikke. Må du hoppe? Det lagget, så jeg fikk ikke hoppe. Å oh, nei. Det lagget. Ja, men denne veien. Jeg skal opp og røre til soppen. Oi! Jeg henger og dingler. Høy! Nei! Jeg er her da. Å nei. Oi! Oi! Hjelp! Nei! Oi! Nei, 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 nei! Nei, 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 nei! Åja, jeg bare... Vi trykte jo den siste da. Ja. Nå må vi ta denne her på nytta, må vi ikke det? Nei. Nei da, det er lageren seg. Vent litt! Det bobler det! Ah, jeg er stor! Bam, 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 bam. Ui! I'm a Big Mac. Big Mac. Jeg hopper på fem av. Ja, ui! Hva? Jeg satt fast da? Jeg kommer ikke opp! Ok. Ja. Ok, vi må ta den først. What? Ok, nei! Oh, ja. Ta dem, ta dem, ta dem, ta dem! Ta dem. Ja, kom igjen! Ta, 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 ta! Den er. Ok, ok. Nei, nei, vi må vente den på året. Sånn. Ikke sånn. Ikke gjør sånn, Kristine. Nei. Jeg hadde ikke planer om det. Ja. Treff! Ja. Ok, nå kan jeg være. Var det alt? Du, kan jeg få en gang? Hallo, du. Kan jeg få en stjerne? Nei. Ja, takk. Bare gå! Ok, nå må vi ikke hoppe. Pass hit. ikke dø, Kristine. Og så hoppet du så langt. Du bare spratt ut av det. Jeg hopper på noen. Ikke det der. Å nei, det er mål. Jeg henger. Nei. Du får toppen. Du fikk toppen. Du sprakk meg. Var det jeg? Hvordan fikk du den der? Fikk du meg da? Jeg har på meg den der kastegreia. Åja, opp på toppen. Soppen. Åja. Ja, men jeg døde jo. Ja, men nei, du hadde den. Du boblet deg. Ja, det er sant, hun døde jo. Ja, jeg døde. Åh! Oh, kanskje du rakk å boble da, før du døde? Ellers så trykket jeg på alt mulig, så kom jeg bort igjen. Åh, oh, macho man. Macho. Macho, macho man. Åh, jeg liter de! Åh, jeg tror... Åh ja, vi må ha bruket sånn. Åh, åh ja! Nei! Åh, åh, åh! Jeg får ikke valg! Jeg trengte ikke engang å gå på det her. Ja, skal du drepe? Du måtte ha fire der. Åh nei! Du får flere. Ikke ta alle du. Jeg har tatt noen! Du tok alle! Ikke ta alle du, jeg tar noe. Du skjønner, okay, men vi må opp her for en stjerne. Men den stjerne her også, kom. Kom, jeg kommer, jeg kommer. Ja. Det var fire! Det er deg! Og det er meg? Det er du som er her, du må trykke på den. Marion min vil ikke komme. Hvordan fikk du trykket på den? Jeg gjorde ikke det, du som var der. Jeg vet ikke hvordan jeg skal få. Ja, det går bra. Ok, jeg får vi. Kan du dø? Jeg får ikke... Hvor mange er der? Jeg tror det er flere venner her.
Å nei! Nå har vi mange første. Nei, det er flere der. Kom, kom. Vi må jo ta... ikke den. Å nei, å nei! Kom mål! Kom mål! Ja, vi må... Kom mål, kom mål! Mål, mål! Mål! Ok, ok, kom, kom. Først og fremst så må vi ta her. Bare miljøprosesser. Å, det er meg! Jeg har en venn! Ja! Å, nei! Her er du for deg! Kom, ta dem! Ja, men, ok. La meg også for. Hæ? Ja, nå var det ingen her, for vi har så mange. Vi har nok. Oi, oi, oi. Ok, la meg da, sånn. Vi må... den første. Hvor er den første? Nei, men det er tre stykker. Er, vi har ikke vært her. Skal vi ikke klatre opp her? Det er jo bare borti. What? Er det ikke stige her? Er det en stig? Hvor er det en stig? Jeg får ikke sett. Vent da. Kan vi... det... Er det en stig? Er ikke det bare veggen? Det er bare veggen. Ok. Men det må jo være her da. Åh, bak! Virkelig! Dunk! Åh, der er det. Ser du? Jeg føler meg alltid så dum når du er sånn. Ja. Åh, åh. Ok, vi må ha fire, vi må. Åh, åh. Du mistet vennen din! Vi må der borte. Kom og mal her. Åh ja, mal der. Fort, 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 fort! Høy! Du fikk ikke toppen da. Nei, det går da. Altid sjekk bak oss. Det må vi. Åja. Yep. Gikk rett på katten. In your face. Nei. Tok du bare en vanlig sopp? jeg er brann. Åja. Jeg er bedre enn en sopp. Brannsopp. Brannmannsopp. Oh shit! Nei! Jeg mistet soppen min! Eller brannmann. Jeg trykker alltid på løpeknappen. Nei, herregud. Hvorfor er jeg så trøtt? Har ikke du vært oppe sånn siden halv 20 eller noe? Nei, jeg har jo sovet. Jeg sov til 4. Du skriver sånn 6:30 eller noe sånt på morgenen. Ja, men det er jo fordi sånn. At jeg var på jobb. Oi! En pussekatt! I see you! Ok, nå dukket han. Nei, sånn ja. Hva er jeg? Der er jeg! Kristina, nei, jeg mener sånn at jeg har ikke noe. Der er jeg. Vi har tre ting vi skal bruke en av dem, sånn at vi kan spare. Men jeg har lyst til å klatre opp. Nei! Det er borte fra den forrige. Åja, det er noe der. Der er det. Kom, kom. Jeg tror det kan være noe. Hva? Hvor er du? Jeg er her. Jeg ser deg. Jeg bobler snart. Jeg mistet deg, jeg vet ikke hvor du er. Er det bare penger som er her, liksom? Ja.
Hvorfor er egentlig Mario, han skal liksom være gul, men han er gul. Har du ikke trublet? Nei! What? Er det jeg? Der er jeg. Der er jeg så på feil. Det er sikkert opp her. Der! Å oh, nei, det er stygt. Å oh, nei! Kan jeg? Ja. Nei! Du drepte meg! Det var ikke meg! Jeg skjønte ikke. Visst ikke. Drepte meg. Vet du at det er røde håret kanter? Oh shit! Oh shit! Katten min! What? Det er en bok. What? Lever du? Du har en pengeboks. Jeg får penger hver gang jeg hopper. Ok. Når vi går ned, så får du penger også. Jeg kommer hoppe. Hva? Jeg hoppet! Pass! Du skal over der. Fortell! Nå misser vi mye liv. Ja. Se på de pengene der, da! Piggybank, bakover! Sjekk bakover! Ja, sjekk det, hvordan? Jeg bor på det, altså. Kan inn! Stopp! Du kan klore! Ja, da løper vi og fyller på liv. Åja, det var et visst antall penger. Var det tomt? Ja, jeg begynte å løpe deg. Her er det noe. Kom inn inn! Det er en stjerne, hallo! Jeg skal gjerne. Det stoppet. Nei. Ja, den stoppet. Men kaninen har en stjerne. Ja, jeg ser det. Ja, men det kan vi ta, men jeg så noe jorda her bare. Det kommer. Nei, stier! Nei. Da hjelper det ikke at vi gjør det her, for det blir ikke lagret. Virkelig? Så jeg... Må vi ta det på nytt? Men da, jeg tror det er fordi at han, den har sikkert stått så lenge. Hjelp! Ja, jeg har jo ikke følt meg på den, for den står jo bak meg. Ja. Jeg har ikke tenkt på det. Jeg har bare tenkt på at vi spiller. Du kan sikkert slå av at den slår seg av, da. Ja, men har vi mistet sikkert... all progressen, da? Han har ikke savet! Nei, det er jo jeg som... Jeg har jo hatt knoten hans. Åh, nei! Tuller du? Du er ferdig snart, du! Hup! Oi! Kan han joine igjen, da? Det er det jeg ikke vet. Jeg tror ikke det, for vi kunne jo ikke joine... Vi må joine når vi skal spille, liksom, når vi velger personen nå. Jeg vet ikke om han kan joine igjen nå. Siden han sin. Kanskje, jeg vet ikke. Vi prøver. Nei, han... Det er left room, da. Ja. Jeg har sånn stjerner i alle. Hvor er den? Det er den siste, det er den siste. Kom. Oi! Ta den! Shit! Der! Nei! Men det kanskje hvis du bare slår på at den bare har gått i hvilemodus, og så kanskje han kan joine. Men left, ja, ikke sant? Ok, han er inne i banen. Eller, han ser på vårs, men det er vi som forlot banen, eller sånn. Ja. Da, nå kommer jeg på blod. Ok, så jeg kan avslutte banen, så kan jeg lagre med han.
Bare vent. Han starter der hvor vi datt ut, eller han datt ut da. Ja, det er bra. Så jeg må bare spille med han. Da har jeg lagd rommet på nytt. Da må vi jo sånn da. Nå skal jeg passe på, nå skal jeg lagre etter hver gang vi er ferdig. Ja. Jeg ser hva hvertfall nå, men vi må bare ta den banen en gang til. Ja. Mario Kart. Hvordan var det jeg gjorde det? Var det ikke B? Jo, to ganger. Men B er jo hopp. Nei, du må jo først ikke... Åja, inn i banen var det. Skulle jeg. Altså, vi må inn i banen. Måtte jeg inn på banen? Ja. Nei, jeg husker ikke det. Der. Sånn! Der, vet du. Da kan jeg i hvert fall ta to baner, så lager du det liksom, etter to baner. Ja, hun bare husker på det. Nei! Du kan jo klore! Ja, men jeg skulle bare dunke under den da, sånn egentlig. Åja. Jeg skulle jo smelle den opp igjen. Jeg kan ikke klatre. Nei, jeg bruker den triten. Legg i drit! Husk! Gå rundt, du kan bare klatre opp. Ja. Sånn egentlig. Vent! Det stemmer det. Jeg trodde vi hadde tatt av det. Jeg tenkte at vi hadde tatt den, men vi har jo mistet progressen. Hopp ned! Det var meg. Ja, det var deg. Hva? Forsiktig. Oh yeah. I'm the money bank. Ja, det ligger en katt til overst. Åja. Åja, jeg måtte katt til. Å, her er den. Lille. Må vi bare treffe den, eller må vi slå den? Vi må ta den, liksom slå den. Og så var den siste her oppe. Det andre var oppi. Nei, det er tid. Hva er frosk?
Ikke så viktig. Har vi tatt stress, eller? Nei. Det ikke noe bilde av stempelet. Åja. Men det stempelet? Det stempelet alle banene, ikke? Helt. Kom an. Oi. Nå det bare å skyte. Vi har stjerne. Jeg hoppa! Åh, oh, jeg lever! Nå gjør jeg en katt, jeg kan klatre. Ja, det mangler den, ja. En gang til, da! Fant du den første gang? Jeg husker ikke helt. Får se ned der maverne går. Nei, jeg tror ikke. Ikke han, ikke. Åja, det kan jeg. Det var ikke alt der, det var jo bare... Det var ping. Oi! What? All the cats. Oh. Da er det noe her i bakken, kanskje? Det kan være noe i bakken på den. Ja, vi så jo ikke overalt på det store slettet heller, da. Nei, det er det nok. Det var noe der. Shit! Det var meg. Og så husk at vi er tre, da. Vi er tre. Vi tok kronen min. Jeg kastet... Jeg slammer meg i den i sted på Stian. Den går til midten der borte. Jeg vet ikke helt hvorfor, da. Bare for å slippe å gå? Det er bare sånn. Det var jo ikke noe her. Men jeg tror kanskje stempelet spawner der eller noe. Så vi må gjøre et eller annet. Vent da, jeg ser. Å ja, vi har trolig så godt, dere. Kanskje vi kan gå inn i røret? Nei. Ok, vi må prøve å ta alle kaninene og alt sånt her da. Jeg prøver å ta alle, ja. Nei, men her borte, tilbake bort. Eller de hører det. Åh! Really? Ja, det var tydeligvis. Åh, det er selvfølgelig, jeg husker han. Jeg husker han! Kan jeg få deg? Kan jeg få deg? Kom, kom, kom. Nå må du slukke han. Han er litt stor. Jeg må ta den! Jeg må ta den! Å,
alle mister katta. Ja. Ok, vent da, vi kan hente kattene da.